President. Designregion Bergen, også kalt DRB, er en næringsorganisasjon med 500 medlemmer fra designfeltet på Vestlandet. Bergen har Norges nest største designmiljø, men har forgjeves forsøkt å få statlig finansiering fra Norsk Designråd. Designrådet har så langt henvist til Innovasjon Norge. Innovasjon Norge i Hordaland har bidratt med oppstartsmidler, men har nå informert om at det ikke vil bli flere midler til Designregion Bergen. På hvilken måte kan statsråden bidra til at statlige designmidler også kan komme Bergens designere til gode? Statsråd Giske. Regjeringen ser det som en viktig oppgave å legge til rette for et innovativt og konkurransedyktig næringsliv. Og gjennom strategisk bruk av design så oppnår norske bedrifter og foretak økt lønnsomhet og økt konkurransekraft. Derfor satser regjeringen på design som innovasjonsdriver for norsk næringsliv. Regjeringens kanal for iverksettelse av designpolitikken det er Norges Designråd og Innovasjon Norge. Norsk Designråd arbeider aktivt for å være et nasjonalt kompetansesenter for at norske virksomheter skal bruke design som et innovasjonsverktøy for økt konkurranseevne. En av de fremste oppgavene er å gi designfaglig bistand til bedrifter i hele landet. I tillegg samarbeider Norsk Designråd med Innovasjon Norges designprogram, som sikrer at det regionale perspektivet i designpolitikken ivaretas. Den store styrken ved samarbeidet mellom Norsk Designråd og Innovasjon Norge er en koordinering av ressurser som kommer alle bedrifter og designbyråer til gode over hele landet. Et annet viktig poeng er at Innovasjon Norge i tillegg til å gi økonomisk støtte, designrådgivning og formidling, også tilbyr andre typer tjenester. En og samme bedrift kan bl.a. få støtte fra Innovasjon Norge på mange nivåer og i ulike faser. Regjeringen har valgt å styrke sin designsatsing ytterligere gjennom designdrevet innovasjonsprogram. Det er et nasjonalt program i regi av Norsk Designråd som skal stimulere til bruk av designmetodikk med vekt på brukerfokus i bedriftenes innovasjonsarbeid fra idéfase til markedsintroduksjon. Hovedelementene i programmet er bedriftsprosjekter der bedriftene får bistand fra nasjonal og internasjonal ekspertise for å styrke bedriftenes utviklingsarbeid. I tillegg til nasjonale programmer og nettverk som Designbasen og en ivaretagelse av regionale forhold gjennom et samarbeid mellom Norsk Designråd og Innovasjon Norges regionkontorer er det gjort klart både i Norsk Designråds mandat og i styringsdialogen med departementet at Norsk Designråd virker nasjonalt og dekker alle landets regioner. Designregion Bergen har mottatt 200 000 kroner fra Innovasjon Norge i etableringsstøtte, samt nettverk og kompetanseutveksling. Etableringsstøtte er et engangstilskudd, og Innovasjon Norge har ikke muligheten til å gi driftsstøtte. Regjeringen er tilfreds med implementeringen av den nasjonale designpolitikken, også i de ulike regionene. Det er helt riktig som representanten sier, at Bergen har et sterkt designmiljø, og jeg er helt sikker på at bedriftene og virksomhetene i Bergen vil hevde seg godt i konkurransen om de statlige stimuleringsmidlene. Representanten Warloe til oppfølging. President, jeg takker statsråden for svaret og er selvfølgelig enig i at det er viktig at Norsk Designråd har et fokus på hele landet, selv om da Designrådets virksomhet er godt plassert i Oslo. Og det er jo nettopp den tilstedeværelsen i resten av landet som flere i bransjen etterlyser. Nå har jeg tatt opp situasjonen for Bergensregionen, og så vidt jeg vet er det den eneste regionen utenfor Oslo hvor det altså eksisterer en type nettverksorganisasjon, en bransjeutviklingsorganisasjon for denne viktige bransjen. Men da savner man jo nettopp tilstedeværelsen fra Designrådet i Bergen. Jeg har forstått det slik at Designrådet var medarrangør på ett eneste møte i 2009, og det er om en ukes tid planlagt ett nytt møte, altså i 2010. Og det vitner jo kanskje ikke om noen aktiv tilstedeværelse på de møteplassene hvor næringen møtes. Så da er spørsmålet om næringsministeren kan gjøre noe for å styrke tilstedeværelsen for Designrådet andre steder i Norge. Statsråd Giske. Vi har jo nå gjennomført en stor evaluering av Innovasjon Norge, og det er klart i kjølvannet av den evalueringen så vil vi også se på hvordan regionkontorene, hvordan distriktssatsingen, hvordan tilstedeværelsen i hele landet fungerer. Og også Norsk Designråd har som oppgave å betjene hele Norge, ikke være et rent hovedstadsorgan.
Ifølge mine papirer så Hordaland fylke nummer 2 med hensyn til hvor Norsk Designråd har mest pressedekning, så i den grad det kan på en måte reflektere en tilstedeværelse, eller om det fordi bergensavisene mest opptatt av design, det vet ikke jeg, men det kan i hvert fall være en indikasjon på at man faktisk markerer seg godt der, og at det viktige designmiljøer som Norsk Designråd spiller på lag med i Bergen. Jeg tror man kanskje ikke skal se seg blind på antall møter, men heller se på hvordan Norsk Designråd spiller på lag med enkeltbedrifter, enkeltvirksomheter, for å stimulere til at design brukes som det verktøyet det kan være i å styrke vår konkurranseevne. Representanten Warloe. Takk, president. Nå kjenner jo næringsministeren fra sin tid som kulturminister godt til kulturnæringene i Norge, og hovedsakelig kan vi vel si at det 3 typer slike næringer: musikkbransjen, filmbransjen og designbransjen. Og for film- og musikkbransjen så det jo etablert regionale strukturer, til og med investeringsfond og andre ting, som bidrar til bransjeutvikling rundt omkring i Norge, og kanskje spesielt rundt de store byene utenom Oslo. Og dette mangler fullstendig da på designfeltet. Det var noe av bakgrunnen for at jeg selv som kulturbyråd i Bergen tok initiativet til å styrke satsingen på design gjennom å støtte opprettelsen av Designregion Bergen, etablere en designinkubator osv. Ser næringsministeren at det kan være behov for å lære av musikk- og filmbransjen i forhold til å bidra til å etablere regionale kraftsentre? Statsråd Giske. Ja, jeg tror at dersom særlig kanskje fylkeskommunen som har en oppgave i næringsutvikling, men også store kommuner, på samme måte som de har engasjert seg i for eksempel filmproduksjon, i samarbeid med gode kommunale kinoer for eksempel, så kan man også innenfor designbransjen helt sikkert gjøre mye. Jeg tror vi skal være oppmerksom på at det både en næring i seg selv, altså design, hvor designet hovedkomponenten, da, om det motedesign eller annen type design, men at design etter hvert går igjen i nesten alle andre typer næringsvirksomheter som en innsatsfaktor i å styrke produkter eller tjenesters markedspotensiale. Så det å bygge designkompetanse, hvor gründere som kanskje har klekket ut et godt produkt, men som trenger dette ekstra for å skaffe seg et markedspotensial, hvor design kan spille en enorm viktig rolle, det vet vi. Det tror jeg kan være en god del også av en regional næringspolitikk. Så det at Innovasjon Norge og Norsk Designråd kan spille på lag med lokale myndigheter for å få til den type løft, det jeg absolutt tilhenger av.